Ok, Inger og Sand Hjultøpmo. Hvorfor skal folk stemme Venstre ved dette valget? Den viktigste grunnen at jeg mener akkurat du bør stemme Venstre ved dette valget 12. september i år, det er Venstres skolepolitikk. Det som kommer til å bli enormt viktig i løpet av neste stortingsperiode, de neste 4 årene, for å få et kvalitetsheving i den norske skolen, det er læreren. Derfor så vil Venstre innføre et kompetanseløft for læreren, hvor vi vil innføre et sabbatsår for alle lærere. Det sabbatsåret betyr ikke at læreren skal ha fri et helt år, men det betyr at læreren skal rett og slett videreutdannes, sette seg bak på skolebenken for å lære mer om tellerteknikk, for å lære mer om motivasjon, inspirasjon, moderne metodelære, og så videre. Det er veldig mange lærere i den norske skolen i dag som er veldig gode. Samtidig er det også en god del lærere som ikke er fullt så gode. Det vet alle som har gått på skolen. For å heve disse lærerne, og dermed heve kvaliteten i skolen, og den viktigste personen i skolen, bortsett fra elevene selv selvfølgelig, det er læreren. Alle vet hvor viktig det er med en god lærer. Hvis du har for eksempel en lærer som har jobbet med samme skole og samme fag i mange, mange år, men han gikk ut fra lærerskolen på 70- og 80-tallet, så er det altså en helt ny elevvirkelighet nå enn det det var på den tiden. Derfor tror vi at dette kompetanseløftet, dette sabbatsåret, som det heter nå, vil føre til at lærerne blir flinkere, kommer tilbake til skoleverket som dyktigere lærere, og dermed hever kvaliteten i skolen. Ja, men skole er en ting, andre ting, Ingar. Jeg kan nevne mange, mange ting. Jeg kan nevne vår miljøpolitikk. Kort betalt så er prinsippet forurenser skal betale. Vi vil ha lavest mulig skatt på arbeid, høyest mulig skatt på forurensning. Dette er viktig, kombinert med forskning, kombinert med satsing på ny teknologi, vindmøller. Det er både næringspolitikk, industripolitikk og miljøpolitikk. Alt det i Norge. Vi skal ha industri i Norge. Vi er gode på stål. Vi er gode på aluminium. Og om ikke lenge så vil vi også være gode på vindmølleteknologi. Miljøpolitikken vår går også ut på det klassiske naturvernet, som for eksempel er å verne vassdrag. Denne regjeringen her vernet i vår 52 vassdrag, og over 10% av hele Norges areal er nå vernet. Det er enormt mye med tanke på hvor langt og stort dette landet her er. Dette er vi veldig stolte av. Vi er ikke fornøyde, langt ifra fornøyde. Vi vil gjøre mye, mye mer. Vi er i ferd med å bygge bybane i Bergen, bussmetro i Kristiansand, og hvert 5. minutt i Oslo går nå trikken. Vi er stolte, vi er langt ifra fornøyde. Stem på Venstre 12. september for en for et kvalitetsløft i skolen, en offensiv miljøpolitikk og for en bærekraftig økonomisk politikk. Bare et par spørsmål til SV, begynner å kalle seg liberale. SV også fokuserer veldig mye på de samme verdiene som Venstre, altså en frihet for enkeltindivider og miljøpolitikk og internasjonal solidaritet. Hva er den store forskjellen her, vil du si? Noen par store forskjeller uten å slenge dritt i partiet SV? Nei, slenger aldri dritt. Den første store forskjellen er selvfølgelig at Sosialistisk Venstreparti er, som heter i navnet, nemlig sosialistisk. I miljøpolitikken, i motsetning til SV, er ikke vi bare opptatt av å straffe og tvinge folk til å bli miljøvennlig, men vi vil gjøre det lønnsomt å velge miljøvennlig. Det handler om avgifter, det handler om forskning, og det handler om å sette den enkelte selv og den enkelte forbruker i stand til å ta de beste og etter vårt skjønn mest miljøvennlige valgene. Økologisk mat, for eksempel, som NATO-ne har gjort en kjempeinnsats på å få inn i norske dagligvareforretninger. Dessverre ikke så mye remarin igjen da, det kommer, men i meny og andre kjeder er det nå enorme mengder økologiske matvarer som du kan velge mellom. Dette er Venstres miljøpolitikk i praksis. Vi bruker markedet for å skape en best mulig miljøpolitikk. En annen forskjell er jo selvfølgelig at mens SV prater om frihet fra markedskreftene, så prater Venstre om frihet til å velge selv, frihet til å skape sin egen fremtid, sitt eget liv, blant annet med gründerpolitikken vår. Helt til slutt, litt stemningsrapport. Hvor føler du at dette går riktig vei? Enormt optimist. Meningsmålingene går vår vei, både nasjonalt og på lokalplan. I Bergen, i Hordaland, i Kristiansand, i Vest-Agder og nasjonalplan, da har vi gode målinger som alle viser en oppadgående trend. Vi har flere Venstre-medlemmer og sympatisører nå enn vi hadde for 4 år siden. Unge Venstre har opplevd en enorm medlemsvekst, og
og vi i suset. Vi har mer 3% på våre nettsider enn noe annet parti, og det en enorm positivitet som går gjennom hele partiet nå. Dette kommer til å gå veien, og det kommer til å gå veien med hjelp av deg og din stemme.